Hjelp oss! Jeg skal... Åh, bare kom inn. I morgen skal dere testes. Hæ? Jeg skal... Vil du dø? Unnskyld. Slipper det så skyter jeg! Ok, ok, ikke skjøp! Gå til døren! Og kom ikke tilbake! Hæ? Faen. Åh, fy fader. Får være bra nok. Snik, snik. Shit. Var sikkert ingenting. Huff, det var nært. Ok. Knus! Og... Rull! Ok, hvor pistolen? Ok. Stå stille! Hva? Og to be continue. Hei alle sammen, dette er Adam. Ja. Ja, tusen takk til alle sammen for de som ser på denne videoen. Og ja, ser dere takk. I neste. Ha det! Ha det!